Vi må gjøre noe med den. Ja, den spiser opp alt som er av fisk i sjøen. Hvis vi ikke snart blir kvitt denne sjøormen, vil det snart ikke være mer fiske enn i Mjøsa. Jeg utlover på vegne av kirken en dusør på 300 skilling til en person som klarer å ta liv av dette monstret. Måtte Gud være med dere. Fikk vi den? Jeg tror det. Full fart mot land! Løp for livet! Sjøormen kommer! Vi kan søke tilflukt inne i kirken.